memories return, but how I deserve you and the way earth to come me, or has time erased your memory? So I listen to the breeze whisper gently through the trees. I always cherish what you did for me. Kråkenes, så mye vind, det er det ingen tvil om at det er. Og ute på plattformene så måler man bare opp til 100 knop. Sender kun inn målinger opp til 100 knop. Det er 45 meter i sekundet. Så der vet vi ikke hvor mye det har vært, om det har vært mye mer. For der får du ikke målinger nå? Der får vi ikke målinger. Stortingsvalget neste år, og håper med det å gjenreise partiet. En skal tidlig